Denne dagen skal handle om butikkmix. Og butikkmix, det en dimensjon i kjøpesentermodellen. Og kjøpesentermodellen, det den som representerer helheten i vår virksomhet. Men innerst i kjøpesentermodellen, der har vi noe som heter løfte. Og løfte, det det ønskede etterlatte inntrykket, det posisjonen eller profilen det enkelte senter ønsker å gi og ha i sitt nærmarked. Og hvorfor løfte viktig? Jo, fordi et kjøpesenter skal dekke mange behov. I vår verden så sier vi at vi har et behov som bare går på handel. Vi har et behov som går på handel med opplevelser. Og vi har et behov som går på opplevelser med handel. Det de tre ulike nivåene vi snakker om, fra å dekke det mest fundamentale hos et menneske, til å dekke det mest sosiale behovet et menneske kan ha. Alle de tre forskjellige situasjonene, eller nivåene om du vil, har ulike karakteristika og krever ulik tilnærming av deg som senterleder. Hvorfor behov viktig? Jo, fordi det forbrukernes behov vi skal tilfredsstille. Og forbrukernes behov, de kan være mange. De kan ha rene funksjonelle behov. Det kan være å søke informasjon eller spisesteder. De kan ha rene sosiale behov. Det kan være å møte mennesker. Det kan være opplevelser eller underholdning. Eller det kan ha rene hedonistiske behov. Shopping for shoppingens del, og så status. Et kjøpesenter ikke en betongkloss fylt av varer. Et kjøpesenter en møteplass for mennesker som vil dekke mange forskjellige behov. Alle mennesker har varianter av disse behovene i seg, men de tar det ut på litt forskjellige måter. Og det vi som driver kjøpesenteret, det vi som må forstå hvilke behov vi skal dekke til enhver tid. Derfor det viktig å ha kontroll på alle elementene i kjøpesentermodellen, og derfor det viktig å forstå hvilke type kunder det som besøker nettopp vårt senter. Tenk over følgende. Du skal kjøpe noe. Skal du da dekke et faktisk behov, eller det en bestemt kategori som dukker opp i hodet ditt? Hvis du for eksempel skal kjøpe en genser, det da et merkenavn, eller en bestemt butikk, eller et kjøpesenter som dukker opp i hodet ditt? Vi vet at når du først har definert kategorien, så det 2 til 3 alternativer som melder seg i ditt hode. Hvis du ikke blant disse 2-3 alternativene, ja, da blir du svært sannsynligvis ikke valgt heller. Og blir du ikke valgt, så blir du i hvert fall ikke kjøpt. Når du kjøper deg en shampoo som inneholder for eksempel antiflass, ja, da det produktet sine egenskaper. Det behovet du skal dekke, det snøfrie skuldre. Det annerledes for kjøpesenteret? Neppe. Det var kanskje sånn for 15 år siden, hvor man reiste til byen, eller til senteret i en tall. Men i dag så det annerledes. Og hvis du skal bli valgt som kjøpesenter, så må du skille deg ut på en eller flere av dimensjonene i kjøpesentermodellen. Og butikkmix, det den viktigste enkeltfaktoren. Vi vet at i dag så det 50% av kundetilfredshetsindeksen, eller lojaliteten som vi kan kalle det, som relaterer seg til hvilke butikker man har på hvilke kjøpesentre. Du så heldig at ditt senter et av de tre alternativene som dukker opp i hodet på forbrukeren, da må du sørge for å bli valgt. Da det bare noen trinn i en pyramide du må ha kontroll på, som skal sikre deg at flere og flere kunder velger deg. Det nemlig noen ting du bare må ha i orden for å helt tatt være blant de tre som dukker opp i hodet på folk. Det parkeringsplasser, det et visst form for basisutvalg av kjedebutikker. Men dette har jo alle. Så det seg selv ikke nok til å bli valgt. Men det kanskje nok til å bli husket, i hvert fall i områder hvor konkurransen ikke tilstrekkelig stor. Men for å virkelig stå ut av mengden, for å virkelig bli valgt, bli preferert og bli den som skaffer seg lojale kunder, så må du skille deg ut på en eller flere områder. Og det som gjør at du skiller deg fra de aller fleste andre, det at du tydelig i posisjonen eller profilen din, og at du har noe unikt å by på. Hvis for eksempel
et senter har Gina Tricot, og ikke et senter ved siden av ikke har Gina Tricot, vel, så det et midlertidig konkurransefortrinn. Varig vil det ikke være, fordi svært sannsynlig vil Gina Tricot også plassere seg på andre senter i nærheten, og da det konkurransefortrinnet borte. Men dersom du bygger noe unikt inn i ditt kjøpesenter, ja, da vil du bli valgt. Det å skille seg ut, det altså viktig. Og hvis vi tar for eksempel bilbransjen, så det slik at de aller fleste aktørene, de klarer ikke å skille seg ut. Bransjen går i takt. Det betyr med andre ord at gjennom kommunikasjon så evner man ikke å differensiere seg fra konkurrentene. Men hvis vi ser på disse bilene, så ser de tilforlatelig svært, svært like ut. Men hvis dere nå har en liten gjettekonkurranse, så tror jeg dere vil slite med å plassere de ulike navnene. Se på de to sekunder og tenk litt. Hvilke biler dere nå ser? Ja, har du klart å løse alle sammen? Eller ikke? En ting i hvert fall sikkert, at disse bilene kan i prinsippet dekke det samme behovet. Eller, vent nå litt, de gjør kanskje ikke det. Fordi en Opel Astra og en Toyota Lexus, ja, det dekker det samme funksjonelle behovet. Men det dekker helt sikkert ikke det samme sosiale behovet forbrukeren har. Så i et samfunn hvor ellers alt likt, det altså identiteten vi putter inn i produktene som skiller det fra hverandre. Og reklamen, den kan differensiere produktene for oss. Reklamen speiler folks drømmer og folks behov. Det derfor man ikke lenger ser på produktens fysiske egenskaper, men man ser heller på den sosiologiske rollen de spiller i forbrukerens liv. Når vi pusser tennene, så det fordi vi ikke ønsker å få hull i tennene. Men da trenger man kanskje bare én tannpasta da. Kun én tannpasta hadde gjort den jobben. Vi har ikke én. Vi har Gud vet hvor mange tannpastaer som finnes på markedet i dag. Og de dekker forskjellige behov alle sammen. Colgate Whitening, den dekker behovet for hvite, fine tenner for de som er opptatt av det. Som nevnt, så butikkmiksen den viktigste enkeltfaktoren et kjøpesenter har. De andre virkemidlene og dimensjonene i kjøpesentermodellen er med på å utbygge en helhet. Markedsføring, det nemlig sammensetningen av markedskommunikasjon og markedstilbud. Markedskommunikasjon, det har vi alle et godt forhold til hver. Men markedstilbud, det for noen et relativt nytt ord. Men egentlig veldig enkelt. Markedstilbudet det alt det fysiske produktet omgir seg med. Det kan også være det som ikke fysisk, nemlig oppfatningene til forbrukeren. Men når vi setter sammen markedstilbud, som kundestien, det kjøpesentermodellen, og selvfølgelig hvilke butikker vi har der, med markedskommunikasjon, det da vi snakker om markedsføring. Markedsføring, det ingen kamp om produkter, ei eller det en kamp om forbrukere. Markedsføring, det en kamp om oppfatning, i forbrukerens hode. Produkter har egenskaper, forbrukerne har behov. Men kjøpesenteret, det også egenskaper. La oss ta noen av de funksjonelle behovene en forbruker har. Et funksjonelt behov kan være å få et sted å parkere bilen sin gratis. Egenskapen et kjøpesenter da kan ha gratis parkeringsplasser. En annen egenskap som kjøpesenterne kan ha, det jo produktegenskapen av møteplass, kaféer, mingleområde, fellesareal. Behovet som forbrukeren har, det da sosialisering. USP, Unique Selling Proposition, det det begrepet vi bruker når vi skal finne noe unikt, for å ta en posisjon og bli valgt av forbrukeren. Det nemlig det som broen mellom forbrukerbehovet og produktegenskapen. Hvis jeg på et senter som kommuniserer kylling til 1990, det jeg drar folk med alene? Og det den profilen jeg vil bygge? Eller skal jeg prøve å fortelle dem at på dette senteret
finnes det butikker som ikke er noe annet sted i dette konkurranseområdet. Se på denne annonsen. Hva er USP-en her? Hvilke behov dekker dette senteret med hvilken produktegenskap? USP. Glem det aldri. The proof of the pudding is in the eating, sier engelskmennene. Og det som er bra med det, det er at hvis dette senteret er helt likt dette senteret i innhold, mens dette senteret her, det har en mye bedre kommunikasjon, det har finere fellesarealer, og det føles mer fresht og moderne, ja, da kan det godt være at dette senteret prefereres og velges. Imidlertid så er det egentlig bare pynten på kaka vi da snakker om. Men hvis vi endrer kaka og sikrer oss enda større tilfang og skyver konkurrentene enda lenger unna, ja, da må vi putte i dette senteret litt andre butikker enn det vi normalt gjør. Men hvilke butikker du skal ha på ditt senter, er det. Det skal ikke jeg mene noen ting om. Det må du finne ut av sammen med utleieavdelingen. Uten et troverdig løfte, uten de rette butikkene, uten en kommunikasjon som bygger opp under det hele, ja, da har du ikke et sterkt nok senter. Lykke til!